Velkommen til Flyfila og podcastens første gutt. Første gutt. Første gutt. Og du ble jo jobbe altså, med podcaster. Mm. Det har jeg sikkert gjort over 100 episoder bak mikrofonen. Ikke, men bak mikrofonen. Bak fasaden. Bak fasaden. Så det første podcasten jeg noen gang har gjestet. Jeg har vel vært noe testobjekt eller blitt brukt i noen piloter. Men det har liksom ikke vært noen svære greier. Hvordan føles det å sitte? Egentlig veldig, det er litt det der practice what you preach, holdt jeg på å si. Man må bare hoppe litt rann i det. Jeg har ikke giddet å tenke så mye på det, egentlig. Bare, jeg vet ikke hva vi skal snakke om i dag. Jeg vet sånn, jeg tror jeg vet, bare utifra det spørsmålsgreiene du hadde på Insta. Og så vet jeg egentlig ikke hva det vil innebære, for jeg vet jo ikke hva folk spør om. Folk spør om så mye rart. Og jeg har ikke svar på fra det spørsmålsrunden som du skrev der, så jeg svarer ikke for alle menn. Nei. Var det, har jeg noe på nesa? Nei, jeg snører. Nei, for det sånn når man gjør sånn, nå klær meg på nesa da. Når du gjør det, så ser du for fint. Ja, øy, Linus. Nei. Nei, du har ikke noe i trynet. Nei. Nei, du svarer for deg selv, og du svarer fra Linus sitt perspektiv, og ikke fra gutters perspektiv. Ja. Men du er en gutt. Du er, ja. Ikke, en, du er ikke en katt, liksom. Så du ja, svarer spør, fortsatt ja. For noen av gutta som er enige med deg. Ja, jeg har vært mye rundt gutter, så jeg har jo perspektivet til gutter. Ja, det håper jeg du har vært rundt. Ja, men jeg har mye perspektivet til jenter også. Ja, ja. Så, men først så kan vi jo si, siden det her er liksom en podcast hvor jeg inviterer vennene mine, kan vi si hvordan vi kjenner hverandre. Ja, har du lyst til å ta den? Ja, jeg kan ta den. Jeg kan ta og slenge på litt informasjon hvis jeg føler du enten ikke sier det som er sant, eller du glemmer det. Ja, nå skal jeg juge. Ja. Vi ble egentlig kjent fordi vi matchet på Tinder i sånn 2019 eller noe sånt. Og så, etter mange forsøk fra meg, så ble vi bare venner. Ja. Kort fortalt. Ja, og det er litt sånn gjengående gjennom hele episoden av sånn guttegreier, at jeg har mye jentevenner, holdt jeg til. Det kom jo ut av, det var jo når vi møter noen på Tinder, så tenker man jo at man skal ta og prøve å liksom, få den i boks. Ja, få den i boks liksom, på en eller annen måte. Men der var det vel bare, jeg husker jo dritgodt hele det, hele greia. Gjorde du? Jeg er bare flau, ja. Fordi ja. Ja, jeg satt jo, det her var jo korona da, så jeg satt jo i Larvik. Jeg jobbet jo, da jobbet jeg jo med, på det borettslaget med funksjonshemmede. Og, ja. Så det er liksom sånn, allerede da, nå har ikke jeg hatt kjæreste på 7 år, sånn ellers. Men jeg husker jo, og jeg er litt på det samme stedet nå også, at jeg er jo ikke noe, jeg er på Tinder, men jeg er ikke keen på å finne noen. Men da skal jeg liksom falle pladask og bare sånn, ok, dette her er det eneste jeg skal gidde å konsentrere meg om. Ja. Og det ble ikke deg dessverre. Nei, men det var ikke akkurat det at jeg prøvde å bli kjæresten din. Nei, det vet du. Eller altså, fordi greia er det at jeg tullet veldig mye, men det var sannhet i tullet, hvis du skjønner. Så jeg tulleflørta. Jeg flørta, ikke flørta. Sånn nå. Sensuell flørting. Det var bare sånn, hvordan skal jeg forklare det da? Ja, men vi snakket jo veldig bra da. Det var jo det der at det var liksom ikke noe, det var ikke noe sånn klein, sånn der, de spørsmålene man spørte, hadde man liksom agenda. Nå husker jeg ikke hva vi snakket om, men jeg føler jo alltid hvordan vi snakker. Vi har snappet, hva er snapstreaken vår, hvis vi skal se på det da. Sikkert over 1000 dager eller noe? Den er over 1000 dager. Den er Amalie. Oi, vi holder på å miste den. Ok. Street. Det er fordi du har ghostet meg hele dag. Ja, men jeg bare har ikke lyst til å snakke med noen etter moment. Oi, det fikk oi. Du. Nei, så, og da var det. Vi har snappet det 1200 dager, og det har alltid bare vært. Nei, men vi har mistet streaken også. Har vi det? Innimellom der. Ja, okay. Ja, det har vi. Ja. Nei, men hva skal jeg si fra min side, så synes jeg at du bare så ut som helt perfekt ut. Det var sånn perfekt stil, perfekt utseende, og så humor, og så, i hvert fall sånn på Tinder da, ja. Så utseendemessig. Ja. Og musikksmak og alt sånt som kommer opp. Ja. Tenkte jeg sånn, å fy faen for en catch. Og så er den fra Larvik også. Hvorfor har jeg gått klippet? Eller hvorfor har jeg ikke sett deg før? Likewise. Ja, jeg ante jo ikke hvem du var. Jeg hadde aldri hørt Amalie Olsen. Og nå jobber vi sammen. Og nå jobber vi sammen. Så det ble jo noe ut av det. Det ble jo en god Tinder-match. Det er jo, jeg har hatt noen Tinder-matcher som har utspilt seg til et bedre liksom, vennskap for alle greier. Ja, men jeg er glad for det. Altså sånn, jeg tuller jo fortsatt med deg innimellom, ikke like mye som før. Nei. Men det hadde vært rart for meg nå å skulle gjort noe med deg. Fordi, ja. Altså, men jeg sier det, jeg er bare sånn, en gang jeg skjønner at okay, det her er ikke noe greier, og i hvert fall når man jobber sammen da. Jeg jobber jo med veldig mye kvinnelige profiler. Ja, ja, ja. Og alle spør meg hele tiden, å fy faen, Lins, er du kjent på hun, eller er du kjent på hun, eller kunne du tatt hun, eller så bare sånn,
Bro, jeg, det er ikke sjanse engang, for det er bare med en gang det blir sånn jobb eller vennegreier, da det blir liksom on the line, så bare, da vet jeg at det å liksom pule en gang, eller pule to ganger eller noe, det er unødvendig. Sånn, det er unødvendig, for det kommer bare dritt ettertid, da finnes det så mye annet man kan gjøre. Og så for meg så synes jeg ikke det er verdt å ligge en gang uansett, fordi den ene gangen er som regel ikke det beste, liksom. Ja, der er folk uenige. Det er jo, jeg tenker, gutter tenker kanskje på en annen, jeg vet ikke, men det er noen jenter også. Altså, jeg har jo veninner som ligger masse, og altså, ofte ny igjen på byen, men for meg så er ikke det, altså sånn, hvis man kjenner hverandre da, hvis man snakker sammen ofte og er i krets, så er ikke det noe vits for meg. Nei. Men det er vel litt av det du har tenkt til å snakke om i dag. Hva kan du ikke gå kjapt gjennom? Hva faen skal vi snakke om i dag? Jo, først da, ta introduksjon, holdt jeg på å si. Og så har jeg spurt på Instagram om folk har, om jenter har noen spørsmål til gutter de ikke tør å spørre om. Ja. Eller som de lurer på, liksom. Og da kan du spørre Linus. Ja, fordi jeg gjorde en sånn video med en kompis av meg som heter Johan. For, ja, lenge før pandemien da. Og den ble jo godt tatt imot, så det er veldig mange jenter som lurer på folk mye gutter. Folk er nysgjerrig. Ja, de tør ikke å spørre. Folk er nysgjerrig. Ja. Så for å oppsummere, holdt jeg på å si. Nei, jeg må faktisk si en ting jeg er flau over, for det var starten av 2020. Da husker jeg at jeg var mye i Oslo og sånt. Og så spurte jeg deg, for jeg har jo ikke, jeg føler ikke at jeg har liksom trengt meg på en sånn. Jeg husker det her. Jeg tror jeg husker det, ja. Ja. Jeg har ikke, jeg føler, det tok lang tid før jeg i det hele tatt spurte deg om du ville liksom ta en kaffe eller noe. Fordi en du tidligere har vært med, møtte jeg på byen. Ja. Og hun sa sånn, herregud, han spør masse om deg, og drev og tjasa og la på seg. Jeg fikk jo så selvtillit. Ja, men herregud, da må jeg spørre noe. Fordi jeg hadde ikke tenkt, jeg turte jo ikke før det. Dette var noen fra Larvik, ikke sant? Ja. Ja. Og så spurte jeg, og så ble det, altså du sa jo sånn, ja, vi kan ta en kaffe og sånt, men det ble jeg liksom aldri noe av. Ja, men det er sånn at jeg holder på med fortsatt. Er, jo, men jeg er dårlig til seg. Ja, men det er vanskelig. Jeg synes det er dritskummelt. Ja, men da må man, det er sånn, forstår folk, forstår du det perspektivet, og forstår jeg det perspektivet når jeg prøver å få til en kaffe, eller møte en jente som jeg kanskje er interessert i, men jeg ser at, ok, det er jo ikke noe interesse fra den andre siden, så må du bare sette, ja, men når er det jeg har vært i det samme settingen, det hadde vært litt sånn, det er ikke noe, det er ikke alltid det at det er den verste greia, at nei, her er det ikke noe interesse. Nei. Men det er bare mer sånn, dette her er ikke the right fit akkurat nå. Ja, men man kjenner jo en kjemi eller en energi da, hvis du er keen på noen. Men det er det noen folk er sånn, de elsker å være sosial, de elsker å møte nye folk. Jeg elsker jo det også, men jeg elsker ikke liksom å bruke tid på liksom noe jeg kanskje vet at hvis jeg, da, nå har du en forventning til meg hvis jeg sier ja til det, og så sa jeg ja til det, men helt annen forventning. Ja, jeg vet det. Og da er det sånn, ok, vi starter off og skal bruke nå 2 timer av dagen vår, da begge to prøver å få et helt annet utgangspunkt da, av den kaffen. Ja. Og da blir det sånn, skal jeg gidde? Men jeg var jo også et helt annet, eller jeg tenkte på en helt annen måte den gangen. Ja. Sånn, nå så skjønner jeg jo at hvis man vil, så gjør man det. Mhm. Og man kan ikke force noe fram, man kan ikke endre på noe ved seg selv for at noen skal like deg bedre. Du må liksom bare ikke ta det personlig hvis noen ikke føler deg på den måten. Men jeg skjønte jo ikke det den gangen. Altså, jeg har ikke game, og det hadde jeg ikke da heller. Jeg prøvde bare å... Nei, men det er gamet, det er liksom det å nesten søke på, eller se på noen man synes er dritgod på det. De er dritgod på det på sin måte, så den måten hadde jo ikke funket. Det hadde ikke vært bærekraftig for deg, altså du må jo bare... Ok, hvis du er nesten litt sånn her, du må like meg hvis du må like meg for den jeg er da, det høres helt klisjø ut, men det er jo det som er veldig sant med hele greia. Ja, også, du kan ikke lage game. Nei, men også liksom, jeg kjente jo ikke deg så godt, så jeg visste jo ikke om hvordan du opererer med ting, og så, jeg visste jo ikke helt, altså, jeg synes du bare liksom så bra ut og sånt, jeg kjente jo ikke deg, så jeg visste jo ikke om det hadde vært noe der eller noen ting, men det var jo en gang du var på fest eller noe, og jeg kan hente deg, du kan sove her, og du turte ikke å si nei. Yes, hva du endte på å gjøre det? Du brukte bare unnskyldninger, men jeg skjønte det. Ja, men det er veldig dårlig på å si nei, ass. Du var sånn, ja, men jeg tror jeg blir her en stund, og jeg bare, nei, men det går fint, jeg kan hente deg, altså. Ja, for alle personer som noen gang har håndtert Linus i en sånn setting, da han er litt sånn avventende, det er bare sånn jeg er, ass. Jeg tør ikke, jeg synes det er helt jævlig å si, også, jeg liker bare ikke å legge en ting død. Nei, jeg vet, men altså, vi var jo yngre da, som på en måte, det er jo... Ja. Jeg var annerledes, du var annerledes, altså sånn, og den meldingen også du sendte meg,
i starten av 2020 som var sånn, det var sånn lang melding sånn, hei ja, jeg ikke ute etter noe sånt, men sånn, du kul, og vi kan være liksom, bli kjent og sånt, men ja. Ikke sånn, og jeg bare, det går helt fint. Ja. Jeg ble egentlig litt sånn glad for produsenten, for da var jeg sånn, ja, men du ble det, for det er det vi snakker om, det er litt sånn, og kanskje kunne ta oss og gjøre litt for mye ut av en liten sak. Nå hadde vi jo kjent hverandre da sikkert over et halvt år, da vi hadde snakket ganske mye på den perioden her, og da føler jeg det riktig å kunne bare sånn, vet du hva, nå legger jeg kortene mine på bordet, dette greia, nå kan du få min, mitt syn på det, men å gjøre det liksom veldig tidlig, det er jo, da blir det litt sånn, det er veldig mye info du gir som den andre personen ikke nødvendigvis har siktet eller tenkt på da. Ja, ja, ja. Så da var men det litt rett det var jo sikkert fordi du, bra, du følte en forventning, at jeg følte en forventning til deg, eller at jeg tenkte, altså man kjenner jo energien til hverandre, når man, 100%. Magefølelsen sier at jeg tror den personen vil noe mer enn meg, så sier man jo ifra, fordi magefølelsen har som regel rett. Men jeg ble veldig glad for det, for da var jeg sånn, ok, men sånn er det, da trenger jeg ikke å lure mer, da trenger jeg ikke å lure meg selv mer, altså sånn, det er bare sånn der, og så har vi jo blitt bestevenner. Bestevenner på alltid. Bestevenner på alltid. Og det er jeg veldig glad for. Ja. Nei, så, det er, ja. Og det kom noe bra ut av det. Det gjorde jo det. Og det er litt sånn, vi er, jeg har jo greid å surre meg litt inn i samme bransje som deg, og det var jo, vi hadde jo allerede veldig mye til felles, og nå har vi en veldig stor ting til felles, som er bransjen. At begge to er sånn indirekte. Veldig mange hadde nok, hvis to personer, jeg husker ikke hva den filmen heter, hvis to personer hadde byttet plass med oss nå da, så hadde de blitt litt sånn, wow, what the fuck. Den der twin trap-filmen. Ja, ja, ja. De, oi, hva faen, du har alle disse forventningene, du har alle disse rare bransjefotene. Nei, du snakker om den julefilmen, de som bytter hus. Ja, eller musikkvideoen til Lil Dicky med Chris Brown, da de også... Ja, er i hverandres kropp. Jeg gir ikke å ta hukke på den, men ja. Det blir litt, det er litt sånn her, og det er det mange, det er sånn, jeg har jobbet i Helse-Norge også, med funksjonshemmede, og da har det vært flere ganger jeg bare, ok, sett noen andre i akkurat den settingen jeg står i akkurat nå, bare sånn spån de inn i det, så hadde de bare blitt sånn, hva i helvete skjer her egentlig? Mens for oss er det veldig normalt at vi bare, vi kan, vi stikker på findings, og så sitter vi med masse rare, veldig kule folk, og har en veldig rar og veldig kul kveld da. Men det er litt rare folk, og får lov til å si men det. Men sånn, det er sånn våre, det er sånn vi to får oppleve sammen, som er sånn, ja, men det er helt normalt, er det ikke det da? Jo. Det er jo ikke det. Men vi er jo også forskjellige, selv om vi er like på mange ting, ja, så er vi også er veldig forskjellige. Vi er så, veldig forskjellige på veldig mange ting. Å jobbe på forskjellige måter og alt, liksom. Ja. Men, til dere som ikke vet, så jobber jo Linus i Eccentric, og jeg ble med i Eccentric i, var det april? Ja, april. I år? Ja, det var det, fordi Icon Beauty-kontrakten gikk ut i mai, en måned etter. Så ja, da har jeg jobbet. Det var jo du som fikk meg med inn der. Ja, vi startet, du begynte å jobbe litt med reality-podden, som var liksom mitt første prosjekt, som varte litt, da hadde jeg holdt på med en stund. Ja, med Isabel Eriksen, hennes skammepott. Og da begynte vi liksom plutselig å jobbe litt sammen også, og så var det liksom, ja, det ble bare... Ja, jeg husker jeg var så nervøs, ja, når jeg skulle drive og så henge med dere med den podden, for det kjente ikke jeg deg så godt. Vi hadde jo ikke møttes ofte, liksom. Nei. Eller hadde vi egentlig møttes i det hele tatt? Jo, vi hadde møttes noen ganger. Altså, jeg husker en gang vi møttes, og det var på... Når jeg hadde drivet bakgrunnsdansa for Victor på Skal vi danse, tok jeg T-banen. Dette var jo 2019. Og så bare går du forbi meg, og så hører jeg bare sånn, Amalie, og jeg bare, oh my god, det er en fan. Da, jeg var så... Det her var på T-banen på Nasjonalteatret, etter at jeg hadde vært på Skaugum, sammen med en annen sånn Tinder-dame som jeg møtte på Tinder jeg var 18. Men som jeg også har hatt et sånt veldig sterkt bond til, da, som ikke alltid... Det har vært litt mer enn det vi har gjort, da, men... Så jeg gikk med henne. Vi har ikke gjort noe, bare så det jeg har sagt. Vi har ikke kysset engang. Altså, vi har klemt. Det er det. Og da bare, det var så lett, for da gikk jeg med henne og skulle hjem. Var grisefull, ser deg. Bare sender hun bort halva. Og så bare, ja. Og jeg så ikke hvem du gikk med. Nei, det var det. Du hadde jo aldri gjort det, men jeg, det var sikkert bare en full tanke av meg. Bare, ok, la hun gå litt lengre fremover, og så. Halla. Hva faen, du tenker så mye sånn. Ja, tenker masse. Det var første gang vi møttes, og jeg var også full. Ja, men det var det som var fint. Jeg var ikke var dritings da, jo... men... Ja. Så alt i alt et fint vennskap, et skapt fint... fra Tinder. Ja, så... Denne episoden er sponset av Tinder. Ja, Tinder. Nei, ikke det. Det er litt sånn Raya, faktisk. For Raya kan vi få venner. Raya er en sånn dating-app som er litt mer eksklusiv. Ja, du kan ikke kalle det kjendis-app lenger, det for det er ikke det. Nei, det er bare mye... Altså, man får innpass hvis man skal... Et tips til dere da, hvis dere vil inn på Raya. Det er en sånn eksklusiv dating-app som egentlig var for... altså, det ble markedsført som en kjendis-dating-app før, så folk i bransjen med like verdier kunne liksom møtes. Mens du kommer jo inn hvis du har en referanse,
Og jeg hadde jo ikke noen referanse, så jeg sto på ventelista i et år, ja. Og så plutselig så kom jeg inn, ja. Og så koster det sånn litt under 200 kroner i måneden. Ja, for jeg har kjørt Tinder og Raya-game. Ja, det er jeg jo, jeg har glemt sånn, det. Det er sånn, det. Tenker du års på det greiene der, så er det 500 i måneden som du bruker på dating-apper, som du... Som du ikke får en dritt ut av. Ja, da må du tenke konvertering, hvor mye får jeg faktisk du ut av det? Du får sikkert noe ut av det, jeg får ikke så mye ut av det. Altså. Raya har jeg... Jo, jeg okay, har du fått noe ut av Raya? Nei, ja, det har du møtt noen fra Raya, liksom? Ja. Ja? Hæ? Nei, eller, jeg var i Los Angeles i sommer da, og da, men da... Men da er den bra. Ja, og Marbella har jeg vært ja, mange år, da har det vært bra. Sånn, da har det vært gøy å være der, for ellers så er det bare sånn, Raya har bare, du sitter i Oslo, og så matcher du med folk liksom i Michigan, og så er det bare ja. Sånn, hello. Ja, ja, jeg gidder ikke å svare, ja. Men det som også er digg er at... Hva skulle til for at du skulle dratt til Michigan for å treffe en type? Det hadde ikke skjedd. Ja, men hvis det er sånn, vibesene er bare dritbra da. Det er det jeg tenker, det måtte ha vært bare sånn, ok, den dama, det her må jeg bare til. Værste, så må du leie deg ut på en Airbnb etter 3 dager, da. Ja, men altså, jeg føler, jeg ser folk drive og møtes på tvers av landegrenser, holdt jeg på å si, mm. på sånne datingsider, og bli sammen og sånt. Ja. Jeg har aldri kunnet sett for meg at det kunne gått, men hvis det skulle skjedd, så måtte man jo blitt kjent, og så facetimet, liksom, mm. faktisk snakket mye sammen på telefonen, da, så mm. man liksom blir litt kjent. Ja. Skal vi gå inn på noe? Ja, vi kan ta de spørsmålene da, for det er masse av det faktisk. Ja. Og så får du bare bli tatt på senga, fordi jeg gidder ikke ja, å planlegge. Ja, virkelig. Men jeg tror det er best ass, å lage tanker på det greiene her. Jeg tror jeg bare hadde fucka det opp. Men bare vær ærlig liksom, fordi alt handler om preferanser og sånt. Ja, ja. Du kan ikke, du, altså ingenting. Du kan ikke, hva skal jeg si, unnskylde preferanser, eller hva jeg skal si. Det er ikke noe galt med å ha preferanser. Ja. Det er bare sånn du funker, sånn du kan ikke bestemme følelsene dine, ikke sant? Nei. Det er ikke sånn at jeg skal spørre deg om noe fælt her nå, men ja, her er en for eksempel sånn, ser gutter på andre jenter selv om dere sier dere ikke gjør det til kjæresten? Nå er den... På den måten. Ja, jeg har... for meg så er det vanskelig å se den situasjonen fordi jeg ikke har hatt kjæreste på 7 år, men jeg er jo... Skal jeg ta det jeg har hatt liksom, når det har vært litt eksklusiv, så i hvert fall, jeg er en person som... blir veldig sånn, jeg greier ikke å ha samtale og konsentrere meg på mer enn en person liksom, det er tøft nok for meg hvis jeg må være engasjert i ett liv, så det blir liksom, i starten tror jeg det kan være en veldig sånn, ok, nå har jeg en person, jeg er interessert i denne personen, nå skal jeg holde og prøve å se hva som er i det greiene der, og hvis du liksom begynner å få veldig mye impulser utenfra, veldig mye Instagram og liksom det greiene der, så tror jeg at selvfølgelig, at jeg blir i hvert fall veldig lite interessert i alt det der da, jeg kan finne på å være ja. Lite ute, jeg kan være bare sånn, fordi nå er jeg covered akkurat der, og så tror jeg heller, når man blir litt sånn mer vant, så tror jeg man snur seg og ser veldig mye mer. Tar det litt fint, liksom? Ja, og så det er jo litt sånn, ser du på foreldregenerasjonen vår da, så var muligheten for å se og møte og få inntrykk fra andre, det fantes jo ikke i samme grad som nå. Så nå er liksom, alt er jo nytt nå, så nå blir det veldig mye mer, ok, jeg kan ikke snakke med pappa, hvordan er det du håndterte det, å liksom få interesse for andre damer med det greiene der, fordi han har ikke hatt det, den greia der, han har ikke hatt ja. En DM som plutselig havner der. Det var brev og møtes ja, på... Ja, så nå er det er så vanskelig, jeg tror ikke du liksom, jeg tror det er å forvente at, nei, du skal ikke se på andre folk, det må heller bli liksom en samtale sånn, ok, dette skjer, dette er en naturlig greie som man liksom ikke greier å stoppe liksom, men så må man bare være trygge nok på hverandre at jeg ja, men, ser ikke rundt jo. Meg selv med en aktiv tanke. Nei, men sånn, altså, man kan jo synes at andre mennesker ja. Ser bra ut eller er pene, det er jo ikke noe, nødvendigvis noe mer i det enn det. Ja, jeg tenker, sånn, foreldre, vi har jo, de har garantert sittet der og sett på enten Spellemann eller på MTV eller noe, og bare sett sånn, oi, hun var dritig, ja, og så enig om det. Pappa for eksempel sitter ja. Og sier at Tone Damli er ja, pen, og har gjort hele livet mitt. Ja. Jeg har alltid hørt om mamma, er sånn, ja, men det er hun jo. Men nå er jo disse damene som er disse 8-9-er damene, da, hvis man skulle tatt en skala på det, de er jo på Instagram utforsket, ikke sant? Ja. Så da blir det litt sånn der, den samme følelsen du satt med 1-2-3 ganger i året, eller måneden da, den sitter jo med 1-2-3 ganger om dagen nå. Så det er så, det å sette liksom premissene, at nei, du, selvfølgelig skal du synes de deiligste damene er deilige, det kan man liksom ikke unngå, men nå er det så mye inntrykk at du kommer ut til å se objektive da, pene damer, de kommer du til å se hele tiden. Ja, jeg tenker at det er jo en forskjell fra å synes at noen ser bra ut og sånn, til å ha en baktanke med det. Jeg føler at jeg kan også se på gutter bare når jeg er single, og tenke, de ser bra ut, men det er ikke noe sånn at jeg har en sånn,
Åh, herregud, tenk å ligge med den personen. Jeg tenker ikke sånn, nei. Fordi jeg må liksom bli kjent. Ja, yeah, det er... Og, men altså, man kan jo ikke, man kan ikke faktisk, altså skal man liksom skjule seg, eller... Folk er pene, det er ikke, folk ser bra ut. Det er ikke bærekraftig for en person å bare, nei, ignorere det, fordi det går ikke. Du er eksponert til så ekstremt mye ting som prøver å føre deg i en retning, og det kan være da damer på TikTok eller Instagram, og det er liksom sånn der, hvis du blokker 7 personer, så finnes det 70 millioner andre personer bak der igjen også. Så da må du heller snakke med partneren din, og så må du prøve å finne ut en måte hvor vi kan kanskje snakke litt mer om det, fordi en person føler seg utrygg. Kommunikasjon. Kommunikasjon, tror jeg. Er viktig uansett. Ja. Så... Men jeg tror for alle så er det det der, man ser det. Man, det jo, det men alt, altså øyet ser på ting som er pent. Det er sånn det funker. Man ser på penere estetiske ting. Mm. Man får en eller annen sånn, oi, det var pent, det var ryddig. Skjønner du? Ja, og så er det, det skal pointes ut, at det er også det urealistiske bildet du får av det. Det er det ene bildet som er tatt akkurat der og dag, da, med perfekt lys, litt redigering, alt det der. Ja. Og det også er liksom en ting å være klar over. Men det er jo ikke sånn at du er på, hvis du hadde hatt kjæreste da, så er du ikke på utkikk etter å se det pene. Nei, da har du nok et problem. Det er jo heller det at hvis du ser noen, så er det sånn, å, hun var pen, ok. Ja. Ikke noe mer med det enn det, kanskje? 100%. Ok. Angående å gå ned på jenter, hva tenker gutter om lukt, utflod og så videre? Selv om man er nyvasket, vil det jo likevel være en naturlig sur lukt på grunn av pH. Jeg føler jeg må pointe ut en ting her også. Det er jo at jeg har jo vært med og laget G-punktet sikkert nå i 60-100 episoder. Han har blitt godt oppdratt av Iselin. Jeg har snakket med, dere kan ta og tenke dere, hvert fall 1-5 kjendiser dere følger, har jeg ringt og spurt om tekstlivet deres på i en research-samtale, og så sittet med spørsmål og klippet det etterpå. Så det utflodspørsmålet her synes jeg liksom alltid er. Fordi det virker jo, har jeg hørt med jenter i G-punktet da, at mange er veldig usikre på det. Det er en ting man er veldig usikre på. Jeg har aldri tenkt på det. Jeg husker det har vært ganger da jeg med venner og sånt også, da liksom er sånn å gå ned på en dame etter klubben da. Ja, diskomus. Ja, diskomus liksom. Og det har skjedd før. Men det er jo det samme med diskopikk. Altså, ja, det er akkurat. Altså, jeg tenker jo ikke på det. Gutter tenker jo ikke på det, fordi det skal være litt, vi er litt mer, vi tar jo vare på oss mye mer enn før, men vi har ikke tatt vare på oss på den samme måten i tusenvis av år. Så vi er litt sånn, ting går litt greit, vi er vant til å være svette, vi er vant til det. Så det er ikke en tanke, men dere har jo et veldig sånn press på å være skjønne og lukte godt og alt det greiene der. Men det er ikke en ting jeg føler gutter tenker på, med mindre selvfølgelig det er en skikkelig liksom... En klyse, en snobbete fyr. Nei, eller at hvis det er en skikkelig lukt der da, men det har ikke jeg opplevd, og jeg har ikke hørt. Og ja, det også er litt det der, hvor mye snakker gutter om de nitty-gritty greiene? Jeg har ganske mye kompiser som er mye rundt og koser seg, men det er ikke sånn at vi sitter og diskuterer posisjonene som var best på dama. Nei, for det har vi snakket om at det hadde vært stresset for hvis vi hadde ligget med, eller jeg hadde ligget med en som var kompis av Linus da, for eksempel. Ja. For eksempel. Som jeg har gjort. Men ikke en sånn enn. Nei. Men jeg tror, fordi spesielt... jeg tror vi bare synes det er litt sånn usikkert selv, fordi i hvert fall jeg vokste opp i en guttegjeng fra jeg var liten. Og det har vært veldig... Altså når man har vært umoden, så har de snakket om veldig mye ubetydelige ting. Ja. Nei, men så det har egentlig ikke noe å si. For jeg husker jeg hadde bakteriell vaginose, og da er det jo kjent at det lukter litt fisk der nede. Mens jeg hadde en sexpartner, men han la ikke merke til det. Jeg var så flau, bare jeg skulle på do og tisse. Men det går utenfor forhold, sex, venner, alt det. Det hodet ditt koker rundt deg, og du er sentrum, og du tenker at, og så kan du tenke deg hvor mange ganger er det du legger deg ned, og så tenker du på sexpartner du har hatt før? Nå er ikke du den personen som har veldig, veldig mye sex, så du tenker jo kanskje på de få gangene du har faktisk fått det nå. Nei, men jeg har jo hatt sex i mitt liv. Men da, man tenker, det er liksom, man glemmer disse, med mindre det er en skikkelig, så ok, hun tok av seg truse, og så var det bare masse, jeg vet ikke, eller bremsespor. Ja, bremsespor, det er noe helt annet. Men da velger man, hvorfor skal dere se på trusa? Jeg bare, det er bedre å ikke vite. Nei, men jeg blir litt stresset som jente hvis gutten liksom ligger mellom beina dine med hodet, og så skal han dra av trusa, så han ser trusa. Mye bedre å bare skli den av. Ja, men jeg sitter og leser en bok nå om
fra en veldig kjent amerikansk journalist og skrivent, og han har skrevet en bok om hvordan det var å vokse opp og leve som en raring under krigen 1940-1945 i Los Angeles og sånt, og han puler jo rundt hele tiden, og han snakker om hvor ekkel og skitten han er, og jeg liker alltid å tenke veldig sånn, hvordan var ting for 20 år siden, 50 år siden, 100 år siden, 1000 år siden. Så du kan tenke hvor mye folk som har pult når de har vært bare ikke har dusja på 8 dager. Det er jo sikkert det som, det har ikke noe å si, hvis man er kåte på hverandre og ja, har en tiltrekning, så har ikke det andre noe å si. Jeg legger aldri merke til om en gutt lukter svette. Altså, det hadde vært en ting om jeg fant masse kukost under forhuden. Det synes jeg er litt sånn. Det har, standarden har økt på hva man forventer at man skal ha av hygiene, men folk har pult i tusenvis av år, på de rareste steder, med de ekleste lukter, og de største X'a da. Ja. Apropos X. Apropos X. Bra! Dine topp 3 største X, som du kommer på. Ja, men la meg tenke på 3 X da. Jeg vet hva faen, ja. Jeg kan si et X som jeg har tenkt på i det siste. Det er en sånn skikkelig sånn slapp hånd på pupp eller tiss. Åh, fy faen, sånn usikker slapp hånd. Hvorfor det? Fordi jeg synes det er noe... Er ikke det bare liksom berøring og deilig? Liksom sånn, nei, okay, det er sånn her. Det tror jeg også litt er. Litt sånn, ta lang tid og så er det sånn... Det er bare... Jeg vil hvertfall at hvis en gutt skal ta meg på puppene, eller på tissen når man ligger i senga, så skal det være rett på. Det skal ikke være sånn litt usikker, sånn, ah nei, tøy, jeg tøy. Det er morsomt, fordi sånn som jeg da, jeg har jo konsentrasjonsproblem. Du biter. Ja, men jeg har konsentrasjonsproblem, så jeg greier jo ikke å være rolig med hendene mine, jeg greier ikke å sitte rolig med noe, ikke sant? Så hvis jeg er... Hvis jeg er med en jente da, så jeg er liksom sånn, hendene mine er litt all over the place, for nå er vi et veldig safe sted da, og da er det liksom ikke sånn, alt er jo ikke en intensjon, men det er nei, bare sånn. Nei, men det handler om selvtillit, om du er skikkelig, altså sånn, selvtillit er sexy. Yeah. Og hvis man har sex, så er det sånn, bare å være usikker, ikke bruke sånn, lang tid og tease, det går helt fint, men bare den der, det tar så lang tid, og så har jeg hånda på låret litt for lenge, og så går det så jævlig dreit, og så er det bare sånn, usikker, sånn slapp hånd som er sånn, tøy jeg å ta på den. Da blir jeg sånn, Ja, men bare være mer direkte, rett og slett. Ja. Nei, det er et bra ikk. Jeg har ikke så mange ikks, fordi jeg ikke har liksom data og vært så veldig out there de siste årene. Du har jo ligget med folk. Ja, men det er liksom ikke så veldig mye dating, da. Nei, men du ligger mer enn meg, så du har jo noe. Ja, men det er ellers klart det. Ellers så bare hjernen din på fitta, og det ikke det andre. Det er jo en morsom ting å ta opp, som vi har snakket om før også. Dette her med hva er intensjonen til en gutt? Hvordan, jeg husker ikke hvordan vi kom inn på det spørsmålet siste gang vi snakket om det. Ja, det var vel litt sånn... Hva tenker egentlig gutter? Var det ikke det? Det er sånn... Jo, når de er liksom på byen, og altså forskjellen på det å være ute etter noen på byen for et knull, og det å se etter noe mer enn jente. Og der mener jeg gutter har en veldig sånn kraftig tanke 1, tanke 2, kalles det vel, at det liksom sånn, tanke 1 er jo den korte, impulsive tingen man tenker. Det er den man trenger ikke å tenke for å gjøre det. Det er som å pusse tennene, så vet du, det går allerede i den... du pusser opp og du pusser ned, du trenger ikke å tenke over at du gjør det, og åpne en brus, du vet liksom automatisk når colaen er i hånda di, hvordan du gjør det. På å prate, det er bare styr her. Så å åpne en cola for eksempel, det er en veldig sånn tanke, en ting. Men å stå og velge mellom cola, zero og Coca-Cola, hvis det er et sukker, ikke sukker greie, så må du plutselig begynne å bruke hodet ditt, for dette her er sånn, nå skal jeg ta et valg. Liksom. Altså alt det som går automatisk, som å puste og svelge og sånne ting. Det er tanke 1 greiene. Tanke 2 liksom er mer da beslutter. Jeg tror nok på byen så er gutter på tanke 2 på jenter, så ser man mer etter, ok, dette her skal være for veldig mange, så er det kanskje jenten, jeg må finne ut om jenta har mors instinktet i seg, hun kan ta vare på meg. Nå snakker jeg veldig sånn... Ja, at man tenker litt lengre i fremtiden. Ja, og da tenker jeg ikke akkurat de tankene, men gutter har den i bakhodet, garantert at de trenger en viss person med visse verdier og holdninger og egenskaper. Men på byen så er det mer den tanke 1 da, bare sånn, og det kan, med mindre de kommer i en samtale, oi faen, dette her er en person som har masse, da kommer det en annen følelse i kroppen, tror jeg. Men hvis ikke det er så mye snakking. Hvis det er en person som liksom bare sånn, ok, her, før det starter samtalen, så er det bare, jeg skal få med den dame her hjem, da er det jo tanke 1, så den ser jo ikke, den ser etter sex, mens, og ikke så mye kvalitet. Så da blir jo jenta litt sånn, ok, men... Ikke det indre, liksom. Ja, så da blir det litt sånn for deg, ok, hvordan skal jeg finne ut... Har han bare lyst til å pule meg, eller er han interessert i å høre hvem jeg er, og de gode verdiene jeg har i en samtale, da? Mm-hmm. Det her er veldig sånn indirekte ting som skjer. Det er den første
følelsen du får når du ser en person da. Ok, denne personen skal jeg bare ta med. Ja, men det er litt mer førsteinntrykk da, kanskje. Ja, ja men og det kan være rett over 5 meter foran meg, så står det en jente, så tenker jeg, ok, hun her bare, hun stråler liksom, jeg faller pladasker, jeg må finne ut mer om den damen der, ellers er jeg bare sånn, nei, hun der var litt digg. Ja, fordi, bare, grunnen til at vi kom inn på det, tror jeg var fordi at jeg tenker litt mer, jeg er litt kresen på noen måte. Ikke det at du ikke er kresen, nei. Men at jeg er kresen på den. Jeg vil si jeg er veldig kresen. Ja, det er du helt sikkert. Jeg vet ikke trynet til alle de du ligger med. Nei. Alle de der 140 stykkene. Ja, det er ikke det, altså, folkens. Ikke det helt. Nei, det er ikke det. Jeg har sett lista. Ja. Men, nei, jeg har ikke noe liste. Da har du det. Det har jeg ikke. Jeg har det. Ja, det er ikke flaut å ha det. Ah. Det er bare oversikt. Ja. System i rotet. Regnskapet på plass. Regnskapet på plass. Ja. Nei, men at jeg ser litt mer om man har faktisk en seksuell kjemi er det viktigste for meg, uansett. Ja. Sånn, det funker ikke å være sammen med noen heller uten seksuell kjemi. Altså sånn, nei. Det går ikke. Da får du bare en til pappa, liksom, og det har du ikke tid til. Så, daddy. Nei. Nei, ja. Så jeg ser mye etter sånn, om man viber på humor og sånt, ja. For at jeg skal ta med noen hjem, fordi jeg orker ikke den kleine greia da nettopp, så er det sånn, ja, du var sånn, ja, fy faen, ha det. På en måte. Ja. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men jeg tror mange jenter tenker noen, litt lenger. Som Sam sier, da, det er noen dere, og kvinner da, tror jeg, uten å snakke for noen, men bare fra mine tankeleker, man pleier å si, jeg tenker bare høyt, og nå gjør jeg det, og det er litt det der, jenter ser nok, de tenker nok litt mer tanke 2 noen ganger, veldig mye tanke 1 om dagen, nå er det veldig mye tanke 1 for folk, og det tror jeg fordi folk tenker, ok, fremtid, det er ikke et perspektiv. Jeg må bare tenke hva som skjer neste uke, fordi jeg husker ikke hva jeg gjorde forrige uke, så det å tenke 1 år fremover med den gutten her, det gir jeg litt faen i. Men det er tanke 1 på byen, og så tanke 2 hvis man skal danne en relasjon som betyr mer. Jeg tror det. Ja. Ok, ikke noe seksuelt spørsmål, men hva er det du ønsker deg til jul? Synes gutter er så vanskelig å handle til? Dritkjedelig svar, fordi jeg har kommet til det ene året da jeg faktisk er sånn, mamma, jeg trenger sengetøy, og alt det greiene der, og så trenger jeg sokker, og så trenger jeg underbukser, fordi jeg er sånn, jeg gidder ikke å kjøpe det selv. Av klær så kjøper jeg det selv. Men det er sånne ting man setter pris på uansett kjønn, sånn ting man trenger som ikke man, det er så kjedelig å shoppe selv. Det er jo det der, jeg ønsker meg jo noe som folk, hvis en person i livet mitt greier å tenke på noe som jeg får en verdi av, som jeg kanskje ikke tenkte direkte på, da, følelsen at de tenker på det. For eksempel, moren min er veldig flink til det greiene. Jeg fikk julekalender med 24, det får jeg alltid, liksom. Mm. Så, og da kjøper hun, da får jeg liksom, jeg får Vinmonopol gavekort. Ikke hver jævla gang, for det hadde vært dyrt, men sånn. Nei, faen! Sånn, nei, ja, mamma er veldig flink på å se de greiene der, og det har jeg lagt merke til hvor mye verdi det er, da. Sånn, ja, ok, nå ser jeg at jeg kommer til å få duftlys, da. Elsker duftlys, da bare føler jeg meg bedre. Det er de små tingene, da, som jeg ikke kanskje alltid setter foran på handlelista, men jeg setter, som gjør livskvaliteten min litt finere, en plante, plutselig får jeg et gavekort til en plantebutikk, liksom, for hun vet at det estetiske synes jeg er veldig deilig, da. Ja. Så det er å se på ting som, små ting som gjør folk lykkelig, som de kanskje alltid ikke prioriterer, eller aldri liksom prioriterer helt selv, da. Det tror jeg er veldig, for da sitter du igjen og bare sånn, wow, det der gjør litt grann med livet mitt. Ikke alltid sånn, og en ny PlayStation 5, nå har du erstattet 4 timer av livet mitt hver dag, det er helt nydelig, men sånn, som gjør bare livet ditt litt bedre da. Tenk en dagbok, eller noe aktivt sånt da. Ja, og så hvis du har kjæreste, så går det an å lage noe hyggelig som et bildealbum, eller altså sånne ting som faktisk betyr noe lengre enn en gjenstand, på en måte. Ja. Men det er hvis man er kjærester. Ja, og så tenker jeg kjærester også, da vet du også hva gjør, hvis dere bor sammen, liksom, hva er det den personen egentlig alltid har lyst til å ha 4 ting ekstra, og hvis det er duftlys, så er det dritbra duftlys, da må jeg kjøpe 2 ekstra duftlys, for da har jeg, hun har duftlys indirekte, så har hun det dritbra de neste 2 ukene, de 2 månedene, 3 månedene. Jeg tror at uansett hva du gir, så er det vel ingen som kommer til å være utakknemlig, altså sånn, du kjøper jo ikke noe du er 100% sikker på at han ikke kommer til å like uansett. Nei. Så jeg tror bare ikke tenk så mye, og så hvis ikke han sier hva han ønsker seg, så bare ta en sjans. Ikke tenk. Er det sant at gutter bare er venner med jenter de synes er attraktive? Igjen, det er, jeg tror folk er veldig forskjellige der. Svar riktig nå. Ja, folk er veldig, veldig forskjellige. Jeg er jo veldig mye vakre damer jeg er veldig god venn med. Jeg sier det alltid, jeg har vokst opp i et sted der veldig mye av familievennene mine har
Shout out til alle de døtrene der, og deg også, og Tone, ja, takk, og hele gjengen. Ja, det, men det er veldig mye vakre damer, men det er sånn der, jeg har vokst opp med veldig mye pene folk, pene jenter på, rundt min alder, som har vært sånn off-limit fordi dere har lyst til å prøve deg på noen som er familievenn, liksom. Mm-hmm. Så det er bare, da er, jeg kan veldig bort, legge bort følelser og seksuelle følelser vekk derfra. Men jeg tror gutter, det er sånn, de andre gutta mine har ikke så veldig mye jenter, men vi er veldig gode venner med 98-jentene, og jeg har jo tatt noen av de, så det er sånn, jeg har jo kanskje, jeg gjør jo det også. Ja, men det også, kan jo hende at første intensjonen var noe annet, og så ja, ble det til vennskap. Og så ble det til vennskap. Og da ble det jo det på grunn av at du synes personen var pen eller attraktiv. Ja, men attraktiv betyr jo ikke det at du vil ligge med dem heller, bare at man setter pris på utseendet deres. Ja, ja, jeg tror liksom sånn, personlighet og utseende, alt går litt sammen i en blender og mikses opp til et vennskap. Jeg tror ikke det er sånn at man putter bare utseende inn i den blenderen, og så er det vennskapet. Nei. For det er ikke et berg. Da er dere venner i 2 måneder. Det kommer ikke til å holde så mye lenger enn det. Så nei, det tror jeg ikke. Når blir en jente for klengete / masete redd for å bli oppfattet som desp? Nei, når det er sånn, ok, han her er jo ikke interessert, eller hun her er jo ikke interessert. Så, eller han aldri tar initiativ, og du bare gjør det gang på gang. Da må man kanskje stille seg til, og bare, er det vits at jeg bruker energien min på å prøve å få oppmerksomhet og interesse? Ja, kanskje noen ganger bare ta litt hint at det, sånn, man kan følge, man får ikke noe tilbake. Ja, så kan man følge opp om en måned og sjekke om det er noe annet interesse der også, men det er bare sånn, hvilke kontinuerlig liksom prøvd å, det er lov å liksom 3-4 ganger liksom, sånn sjekke om det faktisk er noe interesse her, men etter det, så er liksom, da burde man ta det hintet, føler jeg. Selv garantert ikke tatt det hintet. Jeg har ikke gjort det. Vi praktiserer ikke what we preach in this podcast. Nei, men en ting jeg har merket nå er det at hvis jeg er litt sånn, virker, altså jeg virker ikke frekk, men jeg bare er ikke interessert, liksom sånn, jeg gidder ikke å finne på noe, og så bare blir det utsatt, eller det, liksom, det blir ikke, for jeg sier ikke at jeg har lyst, eller sånn, og så sier jeg sier ifra, og så sier jeg aldri fra, men personen spør hver jævla uke, da blir jeg sånn, take the fucking hint, altså, hvis jeg ville, så hadde jeg gjort det. Ja. Så tror man, noen ganger, en ting jeg har lært er det at man bare burde sette seg litt tilbake, og slappe av litt, og ikke drive og stresse med hva kan jeg gjøre for at han skal bli interessert. Ikke stress, ikke gjør noe. Hvis han ikke vil finne på noe med deg, og hvis ikke han tar initiativ, ikke mas du heller, fordi altså, det blir bare verre, da tror jeg man ødelegger en greie. Ja. Eller et vennskap, altså sånn, ta det med ro, det skjer. Nei, ja, hvis jeg, det skjer. Nei, men også bare aldri tenk på den andre personen, tenk på deg selv, at skal jeg gidde å prøve å bruke energien min på det greiene her, og så kommer du nok til å gjøre det, sikkert sånn, hvis det er sånn, denne personen kunne egentlig tenkt meg skulle ta kontakt og være på, så kommer det til å være 2, 3, 4 dager, hvis, jeg vet ikke hvor sterk den connection er for vedkommende, men det blir, da blir det litt sånn, det kommer til å være en tid da du sitter og føler på det, oi, burde jeg sende, kanskje det er interessert i dette, kanskje jeg ikke sitter, men bare tenk at, ok, jeg skal ikke, over tid så skal jeg ikke bruke energi på det her, for det er ikke verdt det, det er mye bedre at jeg bruker den energien på noen andre jeg er glad i, familie, venner, alt det greiene der, men bare tenk på deg selv, ikke tenk på hva den andre personen føler, men bare tenk, ok, er det, hvorfor bruker jeg tiden min her, når jeg kan bruke det på noe annet som er positivt? Men du kan jo spørre en gang eller to, og så hvis ikke det blir noe da, hvis ikke han tar initiativ etter det, ta avstand, og så la han komme til deg, hvis ikke han kommer til deg, da er det ikke noe, la det være liksom. Og heller ikke sitte og vente på folk for at de skal drive og komme til deg fordi den kanskje har lyst 2 på en lørdagskveld. Ja. Ikke gjør det. Ikke sett deg selv i den posisjonen der. Ja. Føler jeg liksom, ikke sant? Nå blir man sånn der, Linus er i sentrum, og så man tenker bare sånn, faen, nå kommer det screenshotet opp fra en story til en jente da jeg bare er sånn 4 dager på rad tatt opp. Faen, nå blir jeg igjen, nå klør hun seg på nesa igjen. Jeg kikket ikke på deg engang. Jo, du kikket. Ja, jeg klør, men nå skjønte jeg ikke hva du sa. Nei, at nå bare dukker det opp masse sånn der. Ja, ikke overveld han da. Herregud. Nei, ikke at jeg skal få DMs, det er ikke det jeg mener. Jo da. Ok. Lurer på om gutter overtenker, sånn som jenter, og ser tilbake på ting, eller bare lar det gå? Nå snakker du til den største overtenkeren du kjenner nesten. Så jeg gjør jo det. Men igjen, så jeg er veldig observant på akkurat det vi har snakket om. Da. Det at sette deg selv litt først, ikke tenke at alle tenker på deg. Men noen gutter føler jeg er kompis. Det er noen gutter som deler om tankene sine hele tiden, og jeg merker at disse her sitter jo og undrer på ting. Og så er det noen kompiser av meg som bare er sånn,
de tänker på idag och så är de ferdiga med idag och så tänker de på imorgon och så blir de ferdiga med imorgon och så bara går de vidare och så är det liksom inte så väldigt mycket delning av känslor och tankar och det och då blir jag lite sån i huvudet med dem så kanske ting är lite sån de tänker bara framöver men jag är lite sån jag tänker mycket bakover och tänker på det och syns det är intressant och ja. Få perspektiv därifrån men jag tror det är väldigt många gutter som inte gör det som bara tänker framöver. Jag tror, alltså för min del, hvis jag är i en relation med en gutt så kan jag overtenke mycket, men det är mycket på grund av att det inte är ett safe, en safe relation, mm. att det är något toxic där som gör att jag blir gärna i huvudet, för ellers i livet jag sitter inte och stressar över ting jag sagt på en fest, jag gör inte det, för jag tänker ingen husker det uansett. Nej. Det är ju det men mindre man har varit onklig stygg med någon då, altså, ja. Men det är ju inte overtenking och det är ja, akkurat det är akkurat det det är sån där skillnad på overtenking och det att drita sig ut eller gå över linjen eller göra ja. Liksom något du kanske inte borde ha gjort då är det lite sån okej jag skönner att jag gjorde något gärna så måste jag tänka framöver då och tänka okej hur ska jag inte göra det här nästa gång och okej bara stå i det hvis det blir kleint för någon tar och snackar om det på en fest en annan gång liksom. Jag tror det handlar om att det att klara att stole på sig själv lite då för ja. Hvis du stole på dig själv och du vet liksom du känner dig själv gott nog och du värdesätter dig själv så tror jag att du stressar så mycket med ting du har gjort och sagt Nej. På en måte. Så jag övertänkte mycket för jag gör inte det så mycket nu som är ett bra tecken. Ja. Ja. Preaching. Är det okej att tänka på sex stora delar av dagen? Nej, jag tror det är sån på kvällen så är man ofta säkert man mycket kortare på kvällen tror jag än det man är mitt på dagen. Det är rart hvis du går runt med halvbenaren klockan 3 på jobb liksom det är lite sån men du kan ju bara komma då. Ja ja och det och det får boner för du har kåt eller kan man bara det kommer att vara dagar där man är kåt klockan 3 också men jag tror inte det är som för gutter att man alltid är kåt klockan 3 till 6 tror det kommer lite så när man har tid till att tänka på de tankarna där eller man får ju hvis du är mycket på Instagram så kan det vara kåt hela tiden då. Självklart. Men helst inte vara det då liksom. Men det är ju perioder, jenter också är ju kåt i perioder. Ja, och så är det perioder. Det är helt sant. Och så går det mycket på också självkänsla. Hvis man har det bra med sig själv så blir man mycket lättare kåt än hvis man inte har det bra. Ja. För då klarar man inte att tänka på sånt. Ja. Jag vet inte vad som om det är där man har känt på såna kåthetsperioder. Och jag vet inte om det är för att man känner sig bra eller för att man inte har fått såna problem eller att det är någon som tänder dig. Eller är det någon som tänder dig? Det vet jag det så mycket. Jag har funnit ut att jag blir lite sån tänt av att avvisa folk för att jag känner det är inte det att är du hide man. Nej men det är inte det att jag känner att sån oj jag är chefen och nu får jag självtillit. Det är inte det. Det är för att jag känner mig kvärt när jag är i en sån dating ting så det tänder du på att bli kvärt, det tänder du på. Ja i sängen ja men inte sån fysisk sån psykisk men jag. Nei. Men hvis jag det är det du säger, det tänder ju det. Och vara kvärt. Inte jag i sängen, men inte psykisk. Ja, men varför säger du att det då blir kåt av att vara kvärt? För att när jag blir kåt av att slippa fri. Ja, okej. För hvis jag driver och dejtar någon jag inte är intresserad, jag känner det väldigt mycket förväntningar. Inte att jag driver och dejtar och gett någon falsk förhoppning, men man har möttes ett par gånger för att bli känd, så finner man ut det är inte något för mig. Och då kan jag føle för jag sender melding och säger för att jag føler inte något. Då kan jag føle mig väldigt sån kvart för det är förväntningar från det andra människan. Så när jag då sender en melding så blir jag sån jag ska ut på byn, jag ska knulla, jag ska fan är singel alltså. Ja, nu är jag äntligen singel efter 8 år liksom. Singel efter 2 veckor egentligen. Nej, jag skönner. Jag har väl jag skönner. Ja, det är känslan av frihet som är skikligt digg för jag älskar tiden med mig själv. Ja. Ser dere på porno på grund av jentene eller selve handlingen? Er jentene en stor del av det? Skal være helt ærlig, så er ikke det, jeg vet jeg ikke. Du ser jo ikke på en video hvor du ikke finner jente attraktiv heller, på en måte. Nei. I hvert fall hvis jeg ser på porno, så går jeg ikke inn når det er en gammel mann som ligger med en ung jente. Det, da tror jeg det er mye variabler som spiller inn der, og veldig mange forskjellige, fordi det er... det är det vi jobbar med G-punkt och försöka få alla dessa samtalen mer ut så att du får flera perspektiv och skönna lite grann varför det är sån för folk sitter med fantasier som de aldrig delar. Det är som att sitta med traumer du aldrig snackar med andra om så blir ju det bara ditt perspektiv på det för det kommer aldrig ut av hodet ditt och ingen och hvis du inte får någon andra in i öret ditt som snackar om sina tankar runt detta eller sina tankar runt egna upplevelser så blir det ju bara dina tankar. Så da blir det ikke, det kan ikke være et generelt svar på det, fordi det er så mye ting som skjer inne på soverommet, badet, stua,
når man tar seg et wank, da er det liksom, det gjør du så privat, og det gjør du som egne fantasier, at det er så ekstremt sånn. Men er det, så for meg i hvert fall med porno, så må jeg se på en video hvor jeg finner folk attraktive, ja. Fordi hvis jeg synes, hvis det er en gammel mann for eksempel, eller det er en jente som ser ut som hun er 12 år, så det skjer ikke. Men hvis det er liksom attraktive folk, men jeg blir jo ikke kåt bare å se på dem, det må jo være liksom... Du blir jo ført inn på en video på grunn av... Hvordan litt... personen føler det når noen... Altså, la oss si han slikker hun, og hun nyter det, så blir man jo kåt av at hun nyter det. Ja. Nei, men det er kriteriene du tar for å velge den videoen, da. Det må du jo, hvis du spør deg selv det, så kommer du til å finne svaret på om... Hva var spørsmålet egentlig? Om... om du ser på porno og blir tent av jenta, eller handlingen de så gjør. Så hvis det alltid er den bare... den jenta som du bare synes er dritattraktiv. Ja, at du har en favorittpornostjerne liksom. Ja, eller bare sånn, det er visse utseende greier som jeg må ha i plass, eller at hun må ha på seg hva heter hun, lange sokker. Liksom sånn... Tennissokker liksom? Nei, hva faen er det? Knee-socks? Nei, sånn stockings? Ja, stockings liksom, hvis det er det, da har du en, da tenner du veldig på stockings da. Stockings og pigtails? Ja, da kan jenta være, igjen, man skal ikke sette disse rangeringene, men da kan dama være en toer da. Men hun har på seg deilige stockings. Ja. Ikke sant? Nå er det stockings da, som du ser på, kanskje ikke så mye jenta. Nei, ok. Det er sånn, faen, folk har... Quentin Tarantino synes føtter er digg, men så synes han også jentene er digg. Så det er nesten bare... Men har du lært av Istilin hvorfor footfetish er så vanlig? Hvorfor er det det? Det er fordi at den... nå har ikke jeg begrepet på det her, men den delen av hjernen som er seksuell, ligger veldig nære fot... på en måte nerven, eller følelsen, eller hva jeg skal si, de to tingene ligger veldig nærme, så for noen så er de veldig nærme, så de blandes inn i hverandre. Ja, men det er jo det perspektivet vi har snakket mye på den podcasten nå, om p-piller og lukt. Vi hadde en kjemiker inne der for å snakke om lukt. Lukt, han mente, han kjemikeren mente, det var en veldig bra episode for så vidt, nå sitter jeg, men det, sånn blir det når man, når det er det man driver med. Han hadde research-samtale, så var det at jeg har lyst til å snakke om nese, liksom den mest sexy tingen på kroppen, og spørre, men hvorfor er det det? Nei, det er fordi, igjen, for mange år siden, så hadde man visse kriterier som skulle bli oppfylt på visse måter, og da var lukt en måte å skjønne sunnheten og hygienen til en person. Lukter du godt? Lukter du sunt? Ok, en partner hvor jeg kan få et avkom som er sunt, ikke sant? Ja. Så... P-piller nå, det ødelegger jo veldig mye for hormoner og hvordan, jeg vet ikke om det er direkte hormoner som fucker opp der, men det er jo i hvert fall inni kroppen din, så blir du veldig forvirret, så du lukter. Ja, men det er jo hormoner. Ja, du blir tiltrukket til andre lukter og kanskje da andre ting i en partner som du ikke hadde gjort hvis du ikke hadde vært på P-piller. Ja. Så det er jo hans... Det var ja, sånn. Fordi jeg har hørt veldig mye at når man går på P-piller så blir man tiltrukket liksom mer umodne gutter, mens når man ikke går på P-piller så blir man mer keen på menn. Det er nok noe i det, altså, fordi det er... Jeg husker ikke hvilket land det var, men jeg tror det var Danmark eller noe, hvor det var en periode da veldig mange sluttet med p-piller, og da bare fosset det inn med skilsmisser, liksom. Fordi da er det bare sånn, oi, det var jo disse tingene jeg egentlig liker i en person. Det ser jeg nå, at dette her er jo en helt annen person. Åh, jeg har så lyst til å slutte. Jeg har gått på det siden jeg var 15-16. Hva kan man gjøre da? For å slutte, er det liksom sånn... Altså, det er bare å slutte å ta piller, men for meg så... Ja, men hva kan man gjøre i stedet da? Er det noe annet man kan bruke som ikke ødelegger altså, hormoner? Hormonspiral er mindre hormoner enn p-piller, har jeg hørt. Men det er fortsatt hormoner? Det er fortsatt det. I stedet for spiral og p-piller og sånt, så kan man ta en sånn der febermåler under tunga, som liksom skal sjekke hvor du er i forløpet med egga din og alt sånt, liksom. Og når du er fruktbar og ikke. Ja. Men... har jeg tid til det å stå klokka 7 hver morgen og ta den feberen? Det, ja, men og Norge er veldig spesielt på det. Det er ikke så mange land. Jeg tror kanskje i Skandinavia så er det veldig normalt, men det å ikke bruke kondom. Jeg liker ikke kondom selv, og det er ikke jeg som har den på en gang. Jeg var i utlandet nå for ikke så lenge siden, og da bare plutselig så... Kastet du den? Nei, det var jo da i Los Angeles, og så var jeg i en taxi, og da sa han sånn, han kompisen min som bor der nede, han bare... Linus, du må innom 7-Eleven før du skal dit du skal nå. Ja. Og jeg ble bare sånn, ok, men da sikker vi innom, kjøper kondomer, og så er det liksom sånn, det skal jeg spørre til meg. Vi snakket om det greiene her, hvor unormalt dette her er for
folk i Norge. Å gå på p-piller, liksom? Nei, bruke kondom. Ja, det, men det er jo derfor det er jo full klamydia styr i Norge, liksom. Jeg vet det, for det hadde liksom sånn, ja, en ting er prevensjonsdelen av det, men det andre er jo faktisk STDs med det greiene der. Ja, men jeg vil heller få klamydia 10.000 ganger enn å få en kid nå. Ja, 100%. Det er jo ikke noe tvil om. Det er jo, kronisk klamydia fremfor kid, ja, absolutt. Ja, til et visst punkt da, kid er grei da. Men akkurat nå så tror jeg ikke så veldig mange 23- eller 24-åringer er keen på. Men jeg ble også veldig stresset, fordi siden jeg har gått på p-piller, siden jeg var tidlig i forløpet i puberteten, så vet jeg ikke hvordan kroppen min reagerer uten, og så er jeg litt stresset for vektoppgang og sånt, sånn teite det helt, ting. Ja, det er det som er rart, det og, er så mye ting. Ja, og man får uren hud, masse kviser kan skje, altså man får hårtap, men det kan man også få av å gå på p-piller. Det er så mye. Mm. Altså, de der bivirkningene er jo en side lange, liksom. Og jeg skjønner, altså, de driver jo jobbe med liksom, prevensjon for gutter i den formen av sånn hormon. Hormonelt, men skal de også gjøre det, det er jo ikke det blir jo aldri likestilt. Nei, det er en som man sier til mye, det er ikke bærekraftig, det her er bare en, det er litt som å tisse i buksa liksom, det er en løsning som funker akkurat nå, og så bare ser man at alt av skadene kommer liksom i måneden og årene etter. Ja, det hadde vært spennende å høre om gutter og kjærlighetssorg hvis du opplevde det. Ja, igjen, har ikke opplevd så mye av det, men så har vi tatt det opp også i podcaster, og jeg merker jo de personene som snakker veldig sånn, jeg har jo en litt sånn her, møtt litt veggen en periode nå, og da har jeg preachet veldig mye til andre personer jeg har hjulpet med, og som har truffet veggen, og det er litt det der, ok, se på den perioden du er i nå, det skal suge, men du skal holde deg selv høyt nok oppe til at du skal være stolt om 6 måneder eller 1 år, eller neste gang du er i en sånn periode eller som dette her. Eller 4 år snart. Ja, ikke sant? Og da er det litt sånn der, legger du deg ned og bare forventer. Det skal du nok gjøre en liten periode, og ha den skikkelig sorgeperioden, men ikke legg deg ned og bare la alt rase rundt deg. Tenk heller, oi, nå har jeg en sjanse til å vise at jeg skal bare bli bedre av den. Bruker du det som en motivasjon? Ja, det er litt det der, ok, akkurat nå så er det en periode da du ikke tilfører, det høres litt betalt ut, samfunnet null. Nå er du bare en utgift i klima, i mat, i alt av dette greiene her da. Men ta så heller prøve å lese en bok, få et nytt inntrykk, snakk med personer du er glad i, gi noe tilbake da, sånn at du kan se tilbake på perioden og tenke, faen, jeg ble brutt ned av noe bullshit utenfor min kontroll, eller så var det innenfor din kontroll, men jeg gjorde noe med det, og det betyr at neste gang jeg står i en sånn ting som det her, så kan jeg se tilbake at faen, jeg håndterte faktisk det der, da skal jeg håndtere dette her. Og det, man må se ting ikke akkurat her og nå så mye, men se litt sånn, hvem er det jeg bygger, hvem person er det jeg vil være neste gang noe sånt skjer, hvordan kan jeg unngå at dette skjer igjen? Og det gjør du ikke med å spise 7 Ben & Jerry's over 2 uker. Men det er også helt greit å akseptere at det er dritt, og det kommer til å gå bra. Det kommer alltid til å gå bra, men det er ikke noe fasit på hvor lang tid det tar, eller hvor mange tilbakefall du får, eller hvor tivoli det humørsvingen din er, for de kommer til å være helt jævlig opp og ned i starten, uansett om det er gutt eller jente. Og alle har jo forskjellige følelsesregister, men jeg synes at man burde tenke litt på at faen så digg at jeg har følelser. Hvor kjipt hadde det ikke vært hvis du ikke følte noen ting? Å være likegyldig er det verste i verden. Du føler ingenting. Så heller sett pris på at shit, jeg hadde omsorg for et menneske, og jeg bryr meg, altså sånn. Ja, men det burde være litt digg. Ja, sånn tilbake, nå har jeg, den kanskje da jeg husker at jeg hadde kjærlighetssorg, så var det litt der emotionally drained, kreativt drained, liksom at du er tappet da, for kreativitet og egentlig litt det følelsesperspektivet. Du greier ikke å gå rundt og være entusiastisk rundt ting. Den føler jeg litt rann på nå, men så er det der, så ser jeg tilbake hvor mange jeg har sagt det til andre, og jeg har vært i en sånn situasjon før, at nå fortsetter jeg å spise sunt, jeg fortsetter å lese bøkene mine, som jeg ikke gjorde for en måned siden, da jeg hadde det veldig bra. Men så går jeg rundt og er litt sånn, har ikke så veldig mye engasjement, men det gjør nå at, ok, nå går jeg gjennom en tøff desember måned, og så neste gang jeg møter litt veggen igjen da, så ser jeg tilbake at, ja, men for faen, alt det drittet jeg sto i nå, det håndterte jeg, og jeg var liksom tilføyet meg selv og andre rundt meg noe i den perioden der da. Og da er det litt sånn, det er ikke det at den ene gangen, den første gangen, da kommer det til å virke litt sånn, hvorfor gjør jeg det her? Men så andre gangen du møter på det, det er da du ser det litt i perspektiv at, oi,
nå vet jeg litt mer hvordan jeg i hvert fall ikke bare kan legge meg ned og vente. Da har du en erfaring med det. Da har du en erfaring med det. Og føle deg ned. Fordi kjærlighetssorg kan jo sammenlignes masse med depresjon, bare at det som regel kanskje varer kortere, og det går litt... det er jo en annen dynamikk i det, men det kan sammenlignes veldig. Og kjærlighetssorg er også en av de mest vanlige tingene man går gjennom. Så jeg føler at ikke alle egentlig skjønner alvoret av det, selv om alle har gått gjennom det. Det er fortsatt like jævlig uansett hvor vanlig det er. Man kommer gjennom det til slutt, altså. Man kommer gjennom det er det. Og det blir bare lettere og lettere uansett om ikke du er ferdig med kjærlighetssorgen, så blir det lettere og lettere. Hvordan er det? Hard times never last, only hard people, eller tough people. Hard dicks. Ja, det er vel hard dicks never last. Tough periods. Never last, only tough people last. Åh, og løp. Det er en meme av en... Det er Andrew Tate som sitter her. Ja. Blir dere mer glad i oss etter sex, eller mister dere interessen, og hvorfor? Kommer helt an på personen igjen. Det er og det, helt det er an tanken. På intensjonen. Ja. Ligger du der og bare, ok, i dag skulle jeg få tømt meg, så kommer du nok ikke til å ligge der. Eller jeg for faen, noen er vel sikkert mer koset enn andre. Men ligger du der med masse følelser og sånt, så er det vel ikke noe å si om du purte under eller ikke. Nei, men hvis du drar på byen da, og så ligger du med noen, og så er det jo det kommer jo sikkert helt an på hva intensjonen din er, om du kunne jo knulle den kvelden, så er det ikke sånn at... Og dynamikken, altså, hvis det er en person som blir litt... Det er ikke bare gutter som blir litt... Men alt kan jo snu. Ja. Det er sånn, er det en dynamikk mellom de to personene som var sånn, dette her var en veldig koset og veldig bra seksopplevelse, så blir man... Men hvis det var en veldig sånn... Jeg kan kalle det stram sex da, eller veldig sånn, alt, det er ikke så veldig... Vanilla sex? Ja, nei, eller bare... Det er litt sånn kjedelig sex. Ja, eller bare, jeg vet ikke, noen ganger så har man sex med folk, og så er det bare en sånn veldig... Det er ikke noe connection. Det er ikke noe connection i selve opplevelsen sex da. Og da blir det vanskelig å liksom ligge der og være koset. Men hvis bare alt var sånn, dette her er som jeg purte 100 ganger før, så ligger du der og koser. Tror jeg. Ja. I don't know. Men du kan jo bli snudd, det kan jo altså bli snudd hele situasjonen, at du drar ut på byen, skal bare knulle og få tømt deg, og så blir du faktisk keen på jenta. Ja. Jeg tror ikke det er noe, det er ikke noe oppskrift. Det kommer helt an på, liksom. Det kommer helt an på. Åh, liker Linus at jenter er pillow princess, eller dominerende? Hva betyr pillow princess, at du ligger og... Permissive, eller hva faen heter det for noe? Nei, jeg tror nok dominerende er alltid litt gøy. Pillow princess ligger rett ned, og du kan gjøre hva du vil, liksom. Det er sånn, det er deilig noen ganger det også, men over lengre tid så ville jeg vel hatt en litt mer aktiv spiller enn jeg kan spille litt ball. Ja, men vil du bli dominert? Det her blir veldig sånn to ender av skalaen. Jeg legger meg nok litt mer mot dominant, men ikke veldig langt oppå. Bare, jeg trenger en jeg kan spille litt ball med, så at jeg ikke sitter og at jeg får krampe etter 20 minutter inne der. Men det er jo bare å bytte plassering. Men ja, men sånn, akkurat det, men hvis den personen... Men liker du jo liksom liker du at jenta skal være sånn, nå legger du deg ned, og så nei, gjør det, jeg det her, jeg sier, jeg liker, og så hold kjøpt. Nei, jeg liker ikke en veldig dominant person, det gjør jeg ikke. Ikke det hele tatt. Ikke i det hele tatt. Men en god blanding, da. En god blanding. Hva synes du er mest attraktivt hos jenter? Hva er det du ser etter, liksom? Det er det der... akkurat nå i livet, så er det det der litt... Hvis jeg skulle hatt en... Jeg liker ikke å kalle det kjæreste engang. Jeg tror det heller... Jeg kaller det partner. Så vil jeg litt mer etter nå. En person som jeg blir bare betatt av. Men jeg trenger ikke en person som... jeg kommer hjem til, og så smerker meg på ryggen og lager middag og bare er kjempekoselig med meg. Jeg trenger en person som kan være litt... Kan du ha det gøy med? Ja, nei, men også som kan være der og si de tøffe tingene, eller gi de meningene som er ekte, de som kan være litt ekte med meg, og sette meg først, men på en veldig voksen måte, da. Og det tror jeg svaret er liksom personlighet, en sterk personlighet, en person som stoler veldig på seg selv, stoler på hva de vil, og at de er veldig klare med intensjonene sine, i stedet for en person som tilpasser seg veldig, fordi jeg trenger ikke en person som tilpasser seg og egentlig bare prøver å gjøre livet mitt litt mer komfortabelt. Jeg har lyst til at en person som skal bygge meg, da. Og det tror jeg kommer med en sterk personlighet. Så jævlig vanilla answer, men det ligger veldig mye bak det da, i en sterk personlighet. Men det er veldig vanskelig å faktisk vite hva man liker. Og da gjelder det alltid livet, men sånn, hvis man får spørsmål, hva liker du en jente, så er det sånn, så må man tenke, så er det sånn, altså fordi det skjer jo naturlig. Ja. Du har ikke svaret på alt som skjer i kroppen din, liksom. Nei, jeg liker at du har tatuering på magen, litt store lepper, en fregne her, og
Ja. Hva synes du om jenter med relativt høy body count? Da snakker vi vel sånn fra 60 oppover da, eller det vil jeg si er litt... Så lenge man møter, så lenge man møter en person man stoler på, og som liksom, igjen da, man ser intensjonene på, så gir jeg meg litt faen i hva de har gjort før, men hvis det er en person jeg går inn, og så er det sånn, ok, dette her er en, for lack of a better term da, en litt shady person da, som er sånn, ok, her er det veldig mye tanke en, så stoler jo ikke jeg like mye på den personen der, med mindre det er en veldig sånn klar intensjon om at jeg har keen på å... Ja. Fordi da blir liksom sånn bodycounten... Du skal aldri dømme noen på det, men du kan dømme på hvordan en person aktivt lever livet sitt, da. Så hvis jeg merker... Du svarer så politisk korrekt. Ja, men det er, jeg er jo... Jeg er jo veldig politisk... Jeg er jo veldig... Hvis man bare får spørsmålet sånn... Okay. En jente, du møter en jente, du får vite at hun har ligget med 150 stykker, og du møter hun på byen for første gang. Tar du med hun hjem eller ikke? Synes du det er ja, ikke eller ja, ikke? Ja, men jeg hadde tatt med hun hjem, det hadde jeg noe garantert, men ikke, jeg tenker nok faktisk litt sånn lengre også. Ja, hvis det er lengre, så... Så måtte jeg ha fått litt klarere intensjoner. Jeg hadde nok ikke laget en baby med en person jeg liksom hadde vært usikker på, men så er det jo for oss to å finne ut om det er noen grunn til å være usikker. Men det hadde nok skapt noe trøbbel med å tenke laksiktig hvis vi ikke hadde gjort det sånn veldig klart, og det tror jeg går begge veier, ass. Jeg tror liksom... Ja, jeg tror kanskje vi kan være enige om at vi begge setter pris på en person som har levd litt. Ja, fordi det absolutt. Er, jeg synes hvertfall det går ikke for meg å ligge med en som er jomfru, liksom. Ja. Nå tok du den ekstreme med 150, og da blir det veldig ekstremt. Ja. Men er det 50, liksom, så er det for faen, eller 70, eller 80, eller 90, eller 100, liksom. Det er sånn, jeg må bare se litt kont. Det er det eneste. Det men relativt høyt vil jeg jo si egentlig ikke er liksom 60. Sånn. Jeg synes ikke det er så høyt. Hva er høyt? Jeg synes det er 100 oppover. Det er jo relativt høyt. Det er høyt. I hvert fall for meg og min vennegjeng. Ja. Jeg kan si... Du skal jobbe, det er helt ærlig. Da du setter mål hvis du er på 100. Da prøver du liksom sånn aktivt. Eller så er det bare... Og jeg tenker sånn at hvis jeg hadde blitt sammen med en som har ligget med 150-200... Og så er man på byen, og så vet man at nesten alt det her har skjedd i Oslo, så er man jo livredd for sånn, er det en jente det på hvert sted vi er som i Norge, i Norge tenker man nok mer på det, fordi det er en så veldig sosial og nærgående by, når du tenker på liksom folk rundt deg, da, at du kan bumpe inn på 3x'er hvis bodycounten er høy nok, og da blir det en litt sånn der igjen da, så det eneste jeg hadde trengt av var bare en trygghet på at that guy liksom, han gir faen i. Jeg tror det kommer veldig an på, da. Ja. Men sånn, jeg vil ikke ha noen som har ligget med sånn 200 stykk. Det, for meg så synes jeg det faktisk er for mye, og det må jeg få lov til å si. Ja. Fordi jeg setter pris på veldig normale folk, vanlige folk. Så, har jeg funnet ut det? Ja. Ja, men jeg tenker det var det. Ja, jeg tenker vi kan begynne å runde av nå. Hvor lang tid har den vært? En ikke. Time og fem minutter, så du må bare ta 02. 01 er det da, 01. Å ja, ok. Det var givende. Veldig givende, Amalie. Flink til å svare. Flink til å prate. Ja. Det er du. Ja, takk. Prateapparatet, det har blitt brukt mye de siste fem årene. Men en podcast funker ikke uten å prate, vet du? Nei, vet du. Det er jo, vi snakker jo om det, jeg har vært med på det. Og noen gjestinger da, jeg sitter ved siden av deg uten å snakke, og da sitter jeg jo der og bare sånn, jeg må holde meg fra å prate, fordi jeg bare er sånn, jeg har noe å si, jeg har noe å melde. Og jeg skal jo faktisk akkurat nå, Nå skal jeg ikke bruke podcasten til å tease noe, for det mest sannsynlig kommer ikke det til å være public med det første. Men jeg har faktisk snakket med Tufte og Siggen om å faktisk prøve å... Lage en guttapod? Guttapod, bare fordi tenk Siggen da. Jeg har så lyst til å bare... Men det hadde blitt så gøy. Det hadde jo det. Altså, vi har Lavran som er rolig, snill gutt, du som er... Jeg kunne bare vært programleder prater, og liksom fått i gang. Du får i gang, du tenker gjerne hvor det er 100 helvete, Sigurd, holdt jeg på sin ord da. Han er jævlig morsom, og så er han så jævla smart. Han er, det er den smarteste personen jeg noen gang har møtt. Et veldig spesielt menneske på en bra måte. Ja, men du har ikke, helt ærlig, ingen av ham. Ja, jeg har ikke møtt noen som Ola før, faktisk. Og det er sånn, jeg hadde han på besøk, nå blir det sånn du tar meg. Det er venner av Linus. Ja, det er bestevennen min, Ola Sigurdsli, og han er... Jeg hadde han på middag for første gang på 2-3 uker, og vi har vært sammen 70% av livet mitt hele tiden, liksom, fra jeg var 3 år.
Og da bare fikk jeg en oppdatering på alt fra Ukraina til verdenspolitikken til alt av hiphop-greier. Han har alt av informasjonsstoffer. Han sitter og snakker om krigen på fest, han, altså andre verdenskrig, det er jo det beste han vet. Han sitter og hører på 10 timers podcaster hver dag mens han jobber. Han er godt folk er forskjellig. Ja, ja, godt folk er. Vi skal ikke snakke om noe andre verdenskrig i denne podden, for det interesserer meg faktisk ikke så veldig mye for. Nei. Men gøy med gutta-podd, da sier jeg fra hvis det blir noe av til dere ikke, som hører på nå. Vi får se hva som skjer. Fikk jeg melding av leveranser her. Ja. Ja. Tusen takk for at du var her. Du har jo grublet litt en stund på om du turte eller ikke, eller orket, eller følte du var på riktig sted i livet, men jeg tror man bare burde gjøre det. Folk liker deg uansett. Som jeg sier til profilene, det er bare å hoppe i det. Ja, du må ta din egen råd. Ja. Husk å høre podcasten på YouTube hvis du hører den på Spotify, og hvis du hører den på Spotify, så gjerne gi den en rating, fordi det er bare positivt for min del. Sett vi pris på som faen. Og så kanskje det går utover dere på en positiv måte. Jeg har ikke peiling. Det gjør det garantert. Takk for at du hørte på. Stay clean. Stikk til sex og samfunn og test deg hvis du ligger. Breach. Og use protection. Use protection. Or not. Not my problem. Ha det! Ha det!